Velkommen åt vinteridyllen. Nei, folkens, vet du hva? Her kan du spenne på det fjellskien. Ut i terrenget være umringet til høye fjell og vakre brede. Og ikke minst så kan oss by på peiskos og hyttehygge og utsøkt lokalmat. Og nå skal du få en liten skikk smakebatter på hva mer som venter. Kom her, Marius. Og så er vi i Gjendedag. Hallo! Jeg trodde du skulle si en vakker og en utsøkt turistvert nå, Marius. Men det er fjellet som tromper. Det er så mange ut av deg, så jeg kan ikke gjøre forskjell. Men det kan jeg jo det. Du, nå er midt mellom to vinterferier. Mm. Oslo-vinterferien går mot siste helg, og så begynner innlandet sitt. Hva er det oss kan friste meg oppi her? Nei, det er jo det vi ser innover her. Det er rolig, fine, majestetiske fjell. Det er snø, det er kvitt, og det er god stemning. Ja, altså her har du god plass, og jeg slår jo et lite slag for fjellski da i år, eller oss gjør det. Ja. Fordi at oss er jo i en randorevolusjon der de fleste har plaststøvle og skal opp på en topp. Men det er jo på en måte urfolket i oss, er det ikke det? Har fjellski på føtta? Jo, og jeg merker mer og mer. Jeg snakket faktisk med en gjest her i går, som følte det at randonnéutstyr, det ble liksom så mye. Det ble så mye utstyr og så mye jag, mens fjellski, det var for henne nesten litt meditasjon, sa hun. Fordi at du kom litt tilbake til det opprinnelige, det hun husket fra barndommen. Og fjellski er jo fantastisk, det er lett og fint å gå på, passer ja, rett og slett i alle forhold. Med mindre det er for bratt ned da. Mm. Men her i denne siden av Jotunheimen så synes jeg at fjellski det passer veldig godt hjemme. Og vi leier ut fjellski. Vi har nesten 60 par med fjellski i kjelleren, så folk er ute på fjellski hver dag og prøver, og de blir grepet av basillen. Men det jeg tror mange ikke vet nemlig, er det at når du har fjellski så kan du gå langs merka løype. Mm. Fordi ellers her i Jotunheimen, så særlig på vinteren, så må du jo på en måte navigere selv for å finne fram, og du må ta hensyn til skredfare, og ja, det er jo utsatt forhold. Og særlig i år vet oss jo det. Men hvis du da har fjellski og følger stikka løypa, så er det søren med stikka mellom de aller fleste hyttene her, og det er helt genialt. Ja, du kan gå fra peis til peis. Ja, du kan gå fra peis til peis, eller vaffel til vaffel, eller hva du vil. Ja. Eller middag til middag. Så, men det er et fantastisk fint nett med kvister, kvista løper inne, eller ikke løper. Med kvista traser innover i fjellet. Både inn i nasjonalparken, men også utenfra, hvis du kan faktisk gå nesten fra Nordmarka litt etter kvista løper. Så den retningen der, så har vi ned mot Fron og Oskampen. Innover her har vi Mellebu, Gjendebu, vi har Glitterheim, Leirdalsbu, Spiteskul, Folsbu, Skogadalsbuen. Det er et hav av muligheter. Det er det, og i år så har vi også lansert en, eller også relansert, det som er oss kaller for klassikeren i Jotunheimen. Og den startet jo her på Gjendese, men du kan starte på Basse, og du kan jo selvfølgelig velge på det retning du går. Men det ligger altså hytta som perler på en snor, så du kommer på en måte inn til en varm hytte da, og velger selv hvor langt du ønsker å gå. Så et lite slag for hvis du har opplevd en flerdagers tur i Jotunheimen med fjellski i Sæppryggen. Men maten trenger du egentlig ikke bare med det, for hvis du smører på hytta, og middag ferdig servert. Ja, og en annen ting, det er noen som tar oppvasken for det også. Ja, det er det beste! Ja, og det er jo på en måte den aller, aller beste grunnen til å droppe og reise på den private hytta som du enten eier eller har tenkt å låne eller leie. For der må du ta oppvasken, og så blir det ugrei stemning. Men reiser du hit, så er det andre, sånne som meg, som tar oppvasken for deg. Det synes jeg er veldig bra. Det var veldig takknemlig for, faktisk. Men også har du så høyere ut av Jotunheimen, som da er på en måte den litt mer krevende varianten av hytte til hytte. For der går du 5 dager, hvis du banker gjennom hele i et strekk, fra hytte til hytte. Men oppe 2000 meter stoppet, og over brede. Og der er alle hyttene tilgjengelige og åpne fra... er det 20. mars? Ja, er det ikke rundt der da? Jo. Så da kan den jo legge ut på tur, men der må den jo være bevisst på at været kan slå feil og så videre, at den ofte må kanskje følge en kvist og to uansett da. Ja, man må av og til tilpasse seg til forholdene. Og det er jo folk som kommer hit til Gjendesheim også, som skal gå ut på langtur. Det blir her, de sier at de er værfast, men de er jo ute på tur hver dag da. Og så nevnte du også det med å gå på fjellski, men faktisk her nede så er det også oppkjørte spor som går i en sånn liten halvsirkel rundt her, som vi kjører fra vinterferie til påske over. Så du har egentlig alle muligheter her, fra bratte fine fjellsider til da, om det ikke er drikkeskinner, så er det ikke langt unna. Og det er ikke langt unna. Nei, det er ikke langt unna. Det er vår form for drikkeskinner, og jeg er helt sikker på at alle som har ordentlig drikkeskinner og vil sette pris på oss her. Mye bedre enn drikken, så går det. Ja. Og så har dere jo Gjende da, som mange tar sikkert har dundret innover med båt om sommeren, Basseggen. Midt på der, skulle jeg si. Men midt på ligger jo da Memrebu, der du ofte starter turen til Basseggen. Og da kan du altså gå midt på vatnet, det blir kvista der her,
inn til Memrebu og videre helt inn til enden I Gjende, der ligger Gjendebu, som også vinteroppe. Og så anbefaler jeg å sjekke ut vinterprogrammet vårt, fordi aller fleste av disse hyttene her, eller egentlig alle sammen, har et skikke heftig vinterprogram og påskeprogram. Det hopprenn, og det påskebuffer, og det utkledningskonkurranse og alt mulig. Så jeg vil jo slå et lite slag for å pakke med både gjengen, familien din, og så stikke til fjells, ta tilbake denne her gode gammeldags skikke hyttestemningen, og så selvsagt jobbe hjemme. Ja, godt tips. Jeg stemmer for. Så da tror jeg oss bare sier, som du pleier å si. Jeg sier velkommen til oss, velkommen til fjells, pleier jeg å si da. Ja, og da sier jeg bare velkommen til fjells, velkommen til Jotunheimen I vinter, påske og fremover nå en fantastisk vårskisesong I vente. Juhu!